så kom disse guttene, som var elever ved en stridsvognskole og pleide å følge oss hjem fra dans. De kom tilbake hit som krøplinger i bandasjer. Det var forferdelig. Forferdelig. Hvis jeg fikk høre at noen lo, klarte jeg ikke å tilgi dette. Hvordan kunne man le? Hvordan kunne man glede seg over noe når det raste en slik krig? Vakker morgen kan være når det er krig. Foran en kamp. Du står der og ser. Og vet det kan være din siste morgen. Jorden er så vakker. Og luften. Og solen. Spør meg, hva er lykke? Og jeg vil svare, plutselig å finne blant de drepte. Levende menneske.